Vi skal kikke på tirsdagens V65-omgang på Momarken, hvor Hasse er på hjemmebane og har funnet en banker til oss i den andre avdelingen. Hasse, hesten er ubeseiret, og du tror på god sjanse også her. Jeg tror den fortsatt er ubeseiret etter V65s andre avdeling i den runden. Hesten til Jan Christian Waller, som er kusket av Lars Anvar Kolle, liker jeg veldig godt. Altså, Tar Paradise blir spennende å se utviklingen på gjennom denne våren, og ikke minst utover sommeren. Dette er det siste løpet fra Klosterskogen, hvor hesten vant forholdsvis greit. Jeg tror det er krefter på lager. Man kan nok kjøre javnere underveis også i løpene. Står side om side med en hest som imponerte sist, og da tenker jeg på en Kinky Boots, og det kan jo bli litt sånn taktikk mellom de her, hvis Kinky Boots, som løste ganske fint sist, skulle kunne klare å holde sporet, og sånn sett at High Paradise må gjøre den grove jobben. Men jeg tror han god nok for det, og mot de andre i dette feltet, så mener jeg rett og slett han har den beste vinnersjansen, og det mitt holdepunkt i hvert fall, denne runden. Det blir nok en del andres holdepunkt også. Vi finner et objekt i V65 med 3-2 Alonso Borca, som har vært veldig lenge borte, men tilbake nå for kort tid siden onsdag, for uke var det vel? Stemmer. Fikk et løp i kroppen da, nå i regi av Odd Arne Sagolen. Tidligere så jo dette en hest som har vært ute mot egentlig ganske så bra hester hva gjelder visse årgangsløp og så videre. Femte hest i bildet her da, vi kjenner henne en blå og hvite drakta til Odd Arne Sagolen, ser vi Alonso Borca. Hun kommer opp som fjerde, blir også det i dette løpet som Dale Anne vant. Det ble altså en god del lengder mellom de ulike hestene her, men hun gjør egentlig ganske fint løp i kulissen, Alonso Borca, og med tanke på dette løpet i kroppen, litt av det hun har levert tidligere, så synes jeg hun aktuell når hun står på strek her, har forspranget sitt på blant annet 8 stjernetore, som en veldig god hest, men her det også en bra galoppfare inne, så to Alonso Borca synes jeg interessant. Ja. Vi går til finalen, hvor vi har veldig gode hester til start. Vi kan nevne Villprinsen og Mosvarten, men de står langt bak ditt objekt i løpet. Ja, og for å ta Mosvarten først, da, så det jo sånn at han har hatt lignende oppgaver egentlig over en tid nå. Men han har stått der mye alene. Nå står han sammen med flere kalde, jevngode hester. Det ikke sikkert han må gjøre all jobben selv, og at de har en bra sjanse. Men sånn som Trollronja var nå på fredag, på Bjerke, når hun vant fra dødens posisjon og tok ned hesten i tet her, ikke det Vallestorm, til slutt. Det mener jeg var rett og slett en meget bra innsats. Altså. Jeg tror hun får tet av disse strekhestene. Hun kan dra unna i et jevnt tempo. Formen av en nylig her sett meget bra. Jeg synes hun interessant å gardere med, fordi Villeprinsen, Helinfaksen og Mosvarten, det tross alt en god del meter de skal hente. Altså. Ja, det ganske mange meter det. Sendestart, det klokken 18.00 og innleveringsfrist 18.55. Lykke til med spillet.